Bernie er vel det han er ute etter. Kan se, jeg kommer her. Har nesten ikke farten av seg. Men den er nok ikke over kanten, Rose. Den er jo... Jo da, den jo... Kom igjen, da, kom igjen, kom igjen, ja! Den kommer over kanten! Grei putt da, men Haugsrud, han legende. Har du hørt? Selvfølgelig var det ikke meningen å få den så løst, men det den dagen i dag. Det skal jeg love deg. Det den dagen i dag, vi har millimeterne på din side. Kai Tuomo og Nykalien. Hadde den blitt hengende på kanten der, så skjønner vi at det mest sannsynlig ikke har blitt bedre enn en par. Snakkes.